Hva er folkehøyskole? For min del så er folkehøyskole læring uten press, prøve og feile i trygt miljø, et år å vokse på og lære ved å gjøre. Det er venner for livet, ny motivasjon, mestringsfølelse og nye ferdigheter og erfaringer. Folkehøyskole er latter og kos, det er sosialt, god mat og kake, masse, masse kake. Det er utfordrende, det er ansvar, det er klesvask og utvikling og push- og komfortsoner. Men det er også muligheter, karakterfritt, samarbeid, åpent og ærlig og bli tryggere på seg selv. Folkehøyskole er strikking. Folkehøyskole er hengekøye, sove inne og ute, ikke matro, bål, sang og dans, friluftsliv og sport. Det er dialekt, liv og røre, svette, opplevelser, og det er ikke minst spennende. Det å gå på folkehøyskole er helt fantastisk. Det er noe unikt, så du ikke kan forestille deg. Folkehøyskole er rett og slett noe du bare må oppleve. Folkehøyskole er det beste året i ditt liv på mange måter, og det er ditt valg.